Ja, hei sann. Dette er fra Odderøya fyr. Midt i januar. Og nå er det stiv kuling, liten storm inn fra sør. Og sørlig vind kommer rett inn på Odderøya fyr. Med stormen Nina, som herja litt før i januar, den kom fra vest. Og da blir det nesten ikke sjø. Men nå er det ganske bra sjø. Jeg har aldri sett noe lignende. Det er i hvert fall et par meter bølger som slår innover hele det neset som er nedenfor fyret. Og bølgene står 4-5-6 meter til værs på de verste. Så jeg kan la kameraet gå litt ned mot neset der, så kan vi se om vi får med noen bølger. Men det er spennende å være på fyr når det blåser sånn her. Whoa!